Bosteleie har utgjort en stor forskjell for meg. Det har gjort at jeg har kunnet kjøpe noe. Hvis ikke det hadde funnet, så hadde jeg fortsatt måttet leie mange år fremover. På Løren har vi egentlig alt. Vi har matbutikker, og vi har kaféer og restauranter og andre butikker som man trenger i hverdagen. Og masse parker der ungene kan leke og ha det gøy. Jeg er 40 år, er mamma til to gutter på 7 år og 12 år, og bor her på Løren. Vi trivs veldig godt her. Barna går på skole her. Nå bor jeg i en leilighet som jeg leier. Vi solgte vår leilighet efter en skilsmisse i 2020. Og det var vanskelig å få kjøpt leilighet når man er alene med to barn, og det er begrenset med lånemuligheter. Så det var en stor utfordring å få lån til å kjøpe leilighet på Løren. Det som tiltalte meg med Løren Botaniske var for det første utseendet. Jeg synes det skilte seg litt ut fra det resten som har blitt bygd på Løren frem til nå. Men tenkte at det var jo ikke en mulighet for meg. Men så var det en venninne som fortalte om at de skulle selge leilighetene med noe som heter Obos deleie. Jeg syntes det hørte spennende ut og begynte å lese litt om hvordan det fungerte. Du kjøper leilighet sammen med Obos, og så kjøper du minimum 50% og hva du ønsker opp til 100% og det du har mulighet for. Og så leier du resten av Obos. Jeg ble veldig glad når jeg fant ut at jeg kunne få kjøpt leilighet sammen med Obos. Jeg forstod at for meg var det ikke noen mulighet ellers å kunne bo her på Løren og kjøpe selv. Gutta gleder seg masse. De gleder seg til å flytte inn i ny leilighet med egne rom. Vi får stor og fin uteplats, og det blir kjempefint.